du har noen synspunkter rundt hvilke jagerfly Norge skal velge? Det stemmer, Silje. For nå som NATO virkelig har invitert Norge med på den store teppebombefesten i Afghanistan, så trenger vi jo noen jagerfly som røsker litt. Vi er så heldige at vi skal få lov å være med og gruslegge det utilgjengelige fjellandet en gang for alle, og bombe pelsen av de uflidde fanatikerne i Taliban, så blodige skjeggtjafse ligger som høstløv utover det steinete landskapet. Men for å få til det, så trenger vi skikkelig fly, og valget står i dag mellom dette amerikanske Joint Strike Fighter, eller det svenske JAS Gripen, eller som de sier i Sverige, JAS Gripen. Men da er det betimelig å spørre, hvordan i helvete kan vi det hele tatt vurdere å kjøpe forsvarsmateriell fra Sverige? Skal vi kjøpe våpen av et land som ikke har vært i seriøs krig siden Karl den 12. Fikk en kule i panna i 1718? Vi snakker om det mest balleløse kujonlandet i moderne europeisk historie her. En nasjon som under den andre verdenskrig ikke engang greide å velge side. Ærlig talt, selv Vidkun Quisling og Henry Rinnan greide å velge side ganske tidlig i krigen. Men svenskene, de var såkalt nøytrale. Sannheten er vel at de greide det kunststykket å opptre som historiens eneste nøytrale nazister. Jeg vil ikke stride, jeg er nøytral! Og nå vurderes det altså i fullt alvor å kjøpe avskrekkende drapsmaskiner av dette upålitelige folkeslaget. Det eneste avskrekkende med JAS Gripen er en overhengende fare for at det detter ned i tettbygde strøk. Å kjøpe svenske jagerfly er i beste fall en jævlig kostbar form for harryhandel. Og vi må spørre oss, hvorfor trenger vi nye kampfly? Jo, for å få respekt! Nå har vi en gyllen anledning til å gjenreise ryktet vi hadde i vikingtida, da vi feide over Europa i narkofylla, sveia klostre og kirker og hogg huet alt som kom løpende ut av flammene. Og for å få til denne respekten så finnes det bare ett riktig valg. Det er å henvende seg til landet som faktisk har testa flyene sine, både på militære og sivile mål verden rundt i all slags vær. Landet som har vært i konstant krig siden de kjeppjagde de siste indianerne ut av tipien og reduserte dem til en haug med rykende mokasiner. Landet som også marinerte Vietnam i dødbringende kjemikalier og uten å mukke skrudde to atombomber opp i toeren på japsepakke. Med andre ord, handler vi med USA, så vet vi at de får fly som funker. Og jeg vet også at jeg har det norske folk med meg når jeg ønsker at våre jagerpiloter skal fremstå som dette. Derimot er vi så dumme at vi kjøper svenske vinglete lavprisfly av vaklende kvalitet, er det store sannsynligheter for at flygeren, hvis han i det hele tatt overlever, blir seende ut som dette. Man spør ikke vegetarianere om biffen er mør, og man kjøper ikke fly av nøytrale kujoner. Tusen takk!